Herre president, dagens debatt viser at vi er virkelig i et politisk brennbart område. Denne loven, som er fra 1994 og ble revidert i 2003, skulle bli fremlagt med ny revisjon i 2013 etter en lang og grundig prosess. Men på grunn av intern uenighet, så ble den ikke fremmet av den forrige regjeringen slik som ble nevnt av helseministeren vår. Debatten i dag viser at det er mange og forskjellige meninger om enkeltspørsmål, spesielt knyttet til reproduksjonsteknologien, men også på andre områder. Den teknologiske utviklingen på hele bioteknologifeltet går meget raskt, ganske særlig innen genteknologi. Og teknologien gir oss muligheter til å forebygge og behandle alvorlig sykdom, hjelpe barnløse og hindre alvorlige funksjonshemninger og lidelser i mange familier. Som lovgivere har vi åpenbart en ganske stor trang til å lovregulere valgene som det enkelte menneske kan ta, som nettopp knyttes til de paragrafene i denne loven. Endringene som gjøres ved hver revisjon av loven kommer i hovedsak ikke som en følge av vårt etiske grunnsyn at det blir forandret, men fordi det har kommet teknologiske nyvinninger som vi ikke forutså ved forrige revisjon av loven. Og juridisk sett, president, så må en lov som er utdatert på en rekke områder, slik den nåværende bioteknologiloven er, og var allerede to ganger med intervaller på 10 år, det må karakteriseres som en dårlig lov, president. Jeg vil derfor reise det grunnleggende spørsmål om det er nødvendig å detaljregulere så meget som vi gjør med dagens lovforslag, i viten om at andre land ikke har funnet dette nødvendig, og at vi om få år må foreta omfattende revisjon av lovverket. Og jeg er sikker på at dette kan skje uten at vi kommer i konflikt med grunnleggende verdier i vårt samfunn, og til fordel nettopp for dem som denne loven gjelder. Så la oss ta det i betraktning, president, neste gang loven skal revurderes. Takk, president.